Ai, visto e volto! Hallo folkens, og velkommen tilbake til episode nummer 22 av Mission Martin. Og i dag må jeg starte med å beklage, fordi denne episoden skulle egentlig kommet opp i går, men så kom det opp en liten overraskelse. Jeg fant ut at jeg hadde en historieprøve, jeg prøvde å recorde, jeg hadde recordet en episode, men jeg prøvde å recorde, jeg recordet, men det endte med at jeg glemte å recorde en video. Så folkens, dette er laget, og vi skal nå gå løs på siste del av Division 3. Som dere kan se, så holder det med 4 poeng, det vil si en seier og en uavgjort av de to siste. Vi kan også vinne de to siste, som vi får til å se bedre ut. Men folkens, ser dere de pakkene her? De var ute i 35-koppakker i går. Jeg åpnet noen av de, så hvis dere ønsker å se den pack-åpningen komme opp i morgen, legg inn en like. Så bare kjør på, overrask meg, og så ser dere en pack-åpning i morgen. Oi, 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 oi. Mange City-spillere, mange Arsenal-spillere. Det er en god kombinasjon av kjappe og solide spillere. Grisi-grismann! Åh, hvor rolig er ikke den der? Han bare snapper ballen og bare chipper den over check. Jeg beklager, Tjekk. Jeg vil egentlig ikke gjøre sånn med deg, men når sjansen byr seg, så beklager. Åh, det der er så delikat. Det er en elendig passning for Otamendi, men den, åh, den avslutningen der. Mwah, bellissimo. Der ja, se på playmaker Ødegaard. Ødegaard sender henne Konoplyanka, som setter den inn. Det er så iskaldt. Ødegaard med en ball roll, og så chop, og så sender han den igjennom til Konoplyanka, som utnytter farten sin. Og ja, der har vi en check. Du er sjansløs. Og der sitter han, folkens. Så vi vinner første kampen 2-0. Svært komfortabelt. Det vil si, vi trenger kun et uavgjort for å få tittelen. Ja, jeg bor veldig langt unna. Men er det sånn at du skal... Eller er det klart det å spise nå, eller rekker jeg å ta en kamp til? Rip? No more games? Episoden er ferdig, folkens. Nei, da må bare ned og ete litt. Neste motstander, og wow, han har Ronaldo og Bale. Det her er tredje divisjon for dere. Hva gjør jeg nå? Hva gjør jeg nå? Hva gjør jeg nå? Hva gjør jeg nå? Hvorfor gir jeg ballen til? Åh, det er så idiotisk gjort. Tenk at ligagullet glipper igjen. Tenk at det glipper igjen! Ok, Boateng, du klarer ikke å stoppe denne kula fra Rakitic, for Rakitic kommer her, og så kliner han til, og så går den inn! Og vi er rett tilbake igjen i kampen, vi er rett tilbake igjen. Det står om ligagull, og vi skårer nok en gang på en corner. Det er vakkert, det er helt idiotisk gjort av Neuer, men jeg tar målet. Er du morsom? Vet du hva, jeg gir opp, åh! Tittelen glipper nok en gang i siste. Nå holdt det. Tre- og fjerde divisjonstittelen bare glapp i siste kampet. Det er så irriterende. Vi mangler fremdeles tre titler. Og det første laget i divisjon 2 har følgende spillere. Ja, det ser veldig bra ut. Der er Piatti. Gjennom til Ødegaard. Og der da. Der sitter han, vet du. Martin Ødegaard. Han fører gutta til nye høyder. Spørsmålet er, hvorfor kunne du ikke gjort det i forrige kamp, Martin? Er du, den ruller over foten din hvis han skårer nå, så klikker det på meg. Å, herregud. Det er så mye direkte piss som har skjedd i denne episoden her. Åh, det bikker snart over for meg. Det bikker snart over. Så deilig, Ødegaard. Det er perfekt avgitt. Kan vi sette noe fart her nå da? Å, tunnel på han godeste Marcelo. Han får ballen igjen. Og her da. Å, Martin. Hvorfor tar du ikke ballen? Nei, hvis du var... I denne episoden her har jeg vært en svært frustrert mann, folkens. En svært frustrert mann. Og da, nå da, Piatti, du går innover. Og så går du utover igjen. Og så bare kødder med hele forsvaret hans. Der ja. Kipper den opp. Og så er det til feil, fuckers mann. Vis noe. Er det noe som skjer her i det hele tatt? Det er ingen som gidder å gjøre noe. De bare står der inne og loker. Kom igjen da, Piatti. Piatti, min mann. Og så må du må falle. Jeg gir opp FIFA. Ok, offisielt, jeg gir opp FIFA. Åh, det er så drit irriterende. Men folkens, hvis du ønsker en pack-opening, legg igjen en like. Hvis vi når 1000, så skal de komme. Utenom det, så må jeg eksperimentere med nye lag, for det her går rett og slett ikke. I neste episode kommer jeg til å spille Champions Cup så langt jeg kommer. Håpeligvis får vi et trofé der for å kompensere med tapet i Division 3. Så folkens, jeg håper det er en strålende dag, og ja, Randulle, han sier ha det. Bye. Nei, hvis du får... Oh!
Hallo folkens, og velkommen tilbake til episode nummer 22 av Mission Martin. Og i dag må jeg starte med å beklage, fordi denne episoden skulle egentlig kommet opp i går, men så kom det opp en liten overraskelse. Jeg fant ut at jeg hadde en historieprøve, jeg prøvde å recorde, jeg hadde recordet en episode, men jeg prøvde å recorde, jeg recordet, men det endte med at jeg glemte å recorde en video. Så folkens, dette er laget, og vi skal nå gå løs på siste del av Division 3. Som dere kan se, så holder det med 4 poeng, det vil si 1 seier og 1 uavgjort. Fremdeles 3 titler. Og det første laget i Divisjon 2 har følgende spillere. Ja, det ser veldig bra ut. Der er Pjatin, gjennom til Ødegård, gjennom til Ødegård. Og der da, der sitter han, vet du, Martin Ødegård. Han fører gutta til nye høyder. Spørsmålet er, hvorfor kunne du ikke gjort det i forrige kamp, Martin? Er du, den ruller over foten din. Hvis han skårer nå, så klikker det på meg. Å, herregud. Det er så mye direkte piss som har skjedd i denne episoden her. Det bikker snart over for meg. Det bikker snart over. Så deilig, Ødegård. Det er perfekt avgitt. Kan vi sette noe fart her nå da? Kan vi sette noe fart her nå da? Å, tunnel på han godeste Marcelo. Han får ballen igjen. Og her da. Å, Martin. Hvorfor tar dere ikke ballen? Men det er så iskaldt. Ødegård med en ballroll, og så chop, og så sender han den igjennom til Konoplyanka, som utnytter farten sin, og ja, der har vi en check, du er sjansløs. Og der sitter han, folkens, vi vinner første kampen 2-0, svært komfortabelt. Det vil si, vi trenger kun et uavgjort for å få tittelen. Bor du langt unna? Jeg bor veldig langt unna. Men er det sånn at du skal... Eller er det klart det å spise nå, eller rekker jeg å ta en kamp til? RIP? No more games? Episoden er ferdig, folkens. Nei, da må bare ned og ete litt. Neste motstander, og wow, han har Ronaldo og Bale. Det her er tredje divisjon for dere. Hva gjør jeg nå? Hva gjør jeg nå? Hva gjør jeg nå? Hva gjør jeg nå? Hvorfor gir jeg ballen til? Åh, det er så idiotisk gjort. Tenk at ligagullet glir av de to siste. Vi kan også vinne de to siste, som vi får til å se bedre ut. Men folkens, ser dere de pakkene her? De var ute i 35K-pakker i går. Jeg åpnet noen av de, så hvis dere ønsker å se den pack-åpningen komme opp i morgen, legg inn en like. Så bare kjør på, overrask meg, og så ser dere en pack-åpning i morgen. Oi, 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 oi. Mange City-spillere, mange Arsenal-spillere. Det er en god kombinasjon av kjappe og solide spillere. Grisi, grismann, grisi, grismann, grisi, grismann. Åh, hvor rolig er ikke den der? Han bare snapper ballen og bare chipper den over check. Jeg beklager, check. Jeg vil egentlig ikke gjøre sånn med deg, men når sjansen byr seg, så beklager. Åh, det der er så delikat. Det er en elendig passning for Otamendi, men den avslutningen der. Bellissimo. Der ja, se på playmaker Ødegård. Ødegård sender den til Pjanka, som setter den i. Glipper igjen. Tenk at det glipper igjen. Ok, Boateng, du klarer ikke å stoppe denne kula fra Rakitic, for Rakitic kommer her, og så kliner han til, og så går den inn! Og vi er rett tilbake igjen i kampen, vi er rett tilbake igjen. Det står om ligagull, og vi skårer nok en gang på en corner. Det er vakkert, det er helt idiotisk gjort av Neuer, men jeg tar målet. Er du morsom? Vet du hva, jeg gir opp, åh! Titteren glipper nok en gang i siste. Nå holdt det. Tre- og fjerde divisjonstitteren bare glapp i siste kampet. Det er så irriterende. Vi mangler.